Stanno vedendo che soft la allora chi che sei nome biggest loser I have fall the joker som är här eller Jag stod i bollpanna ute på flåtar vet du. Det var jävligt chill. Det var nice. Det var fan inte goal. Det var 0-40. Kline dubbel 6-6 eller vad heter det? Spännande adressak som skulle vara alltså det var nog hack i pinnen. Självklart. Ja, det är bara så Ja, det härlig veldig jobb, Carly. Jeg håper ikke å reise meg. Nei, jeg tenkte da, hvis det fint var det, så tenkte jeg at man skulle ha litt. Ja, det perfekt. Ja, det For det gjorde jeg med masse bursdag også, så det var følt med litt gubbe. Så det jeg tar den, liksom. Ja, det fett. Gå med den dressen, det liksom, det litt sånn det føles mye. Det sommerfest sånn, så derfor tar jeg en mørk. Er det noe mål til noe? Første? Det faktisk. Det sånn, det der. Det går bra! Nei, faen, vi glemte å skru på kamera, Preben! Gjør det igjen! 0-1-30, det var jævlig fint. Nei, dette var tre av hver. Var det det du ville ha, kaffe? Ja. Jeg har en egen kopp til deg hvis du vil. Du kan ta underdelen av den. Jeg vil egentlig ha noe alfa. Yes! For faen. Jeg fikk ikke. Skal du ha en egen kopp, Joko? Nei, vi skal ta spill. Vi må bare ha litt. Skal du ha med på? Ja! Det er uleppende. Da er det seier til gul. I satan. Nei, fy faen, det er det tredjeplass. Ja, det er det sekkert.